Kan jag säga. Du, vad du håller på med. Kom. Där kommer han. Ja. Hej så du. Spring, Kaiser. Spring. Juni, januar 2000-tal. Koselig å besøke hans hår og se så fin han er. Ja, har han så stor hale. Veldig flott, ja. Ja, Kaiser også. 5 måneder. Sitte bare. Hei. Åh, vi kommer så nær. Hei, Saro. Du så fin. Mor sin første tippe. Saro, hva du ser? Lille venn. Der kommer han sus, altså, Kaiser. Han er så rask. Kaiser, kom. Kom, kom. Ja. Kom, kom. En aktiv Sputnik. Han er så rask. Mykje guts i den der kroppen. Jeg må gå nærmere. Du kan jo også få filmet deg litt nært.